Hei og velkommen til panelet. God dag. Jeg er i sorgmåten fordi skandalemaskinen Julie er ute av perra. Og thank God you've met her and talked to her. Se på der. Jeg elsker virkelig å være her. Så det er utrolig kjipt. Det er en opplevelse for livet man aldri kommer til å glemme. Det var jo selvfølgelig utrolig kjipt, men jeg var veldig sliten på den tiden, og jeg hadde jo mistet Christian og Joachim. Jeg så mine partnere, så jeg følte på en måte at jeg hadde ikke så mye der å gjøre hvis ikke jeg har en partner. Jeg så for meg liksom at du kanskje skulle grine hakket mer, for det har vært enormt mye grining og kjefting i sesongen. Kødder du? Det er jo akkurat det du står her og sier! Fy faen, altså! Jeg blir veldig lei med folk på andre sine vegne, og på en måte, om jeg selv røyk, så hadde ikke det så mye å si. Jeg var mer redd for å miste Neva eller Ingrid. Men altså, har du sittet og sett på det her sammen med mammaen din? Ja, mamma har sagt at hun vil ikke gå glipp av noe, for hun vil få med seg hva alle andre sier å gjøre, sant? Hvordan er det å sitte i sofaen og se på Paradise Hotel med mammaen sin når man driver og ligger og krangler og kjefter og griner? Altså, det er veldig spesielt når jeg har sex og mamma skal sitte og se på det. Mamma var litt sånn, første kveld, Julie. Og jeg var sånn, hehehe, sorry, not sorry. Men hun er veldig ung og ganske kul, så hun tok det ganske fint. Og det er jeg veldig, veldig, veldig glad for. Kom igjen, Julie. Jeg er faen som jeg. Så det, jeg sa bare, har ikke så mye arve uansett, sånn, så jeg bare kjørte på. Og helt til slutt lurer jeg på, kommer du tilbake? Ja, det håper jeg, men da blir det kaos. Pass, dere! Det var legendas. Elsk. Hvordan vil du minnes Julie, Queen We? Jeg vil minnes Julie at vi alle sammen i hele Norges landstrakte land i dag tar en liten hyrdestund sideveis. Sånn som Julie likte det best. For det likte Julie best, det var noe av det beste hun visste i hele livet. Å ligge med hodet liksom litt ut av lakene og bare... Men hva tenker du, Vegard, om at hun har liksom sittet og sett på Paradise Hotel sammen med mammaen sin? Det tenker jeg, hvorfor det? Hvorfor det tenker jeg også. Ikke jeg gjort i det hele tatt. Gjør du det med mor Hegseth liksom? Sitter ikke og ser på panelet eller hører på podcasten med henne. Nei, ikke jeg. Men jeg får en automatisk tanke, fordi før i tida, på 90-tallet og 2000-tallet kanskje, så var det noe som het mor og datter konkurranse i Se og Hør. Det er mor og datter som var veldig glad i hverandre, stilte litt i sånn dodgy spas rundt omkring Oslo-distriktene i bikini og konkurrerte om å bli Norges heiteste mor og datter. Der tenker jeg Julie og mammaen hadde gjort det stort. Ikke sant? Ikke sant, tror du ikke det? Det tror jeg så absolutt jeg hadde gjort, men jeg hadde ikke angst for å se på ting med meg selv. Husker du, og Firisjerns middag så jeg med mamma? Ikke gøy. Ikke gøy. Hun, ja, det er vondt. Ja, hun lå angsta, og jeg angsta selv. Men nå som vår, altså legenden Julie ute av Paradise Hotel, hva skjer nå, Vegard? Jeg synes ikke det er noe gøy, jeg. Nei. Jeg synes det er hvem skal bli knullet sideways, og hvem skal skrike på bergensk. Det er jo masse bergensere der inne, men hun har en veldig registrerende stemme. Hvem skal lage drama? Ja, hvem skal si, det er akkurat det du står her og sier. Ja. Jeg vil at du skal gjøre det. Det er litt synd at Julie er ute av Paradise Hotel, men... I'm crying. Du are crying. Yes, jeg tror konklusjonen, den får du ta den gangen her. Ok. Hva da? We love you, Jules. Ja, helt riktig. Det gjør vi. Jeg glemte hva jeg skulle si. Markus Sandnes, a.k.a. Murdrocks, har over 90 000 følgere på YouTube. Det er ganske mange, Vegard. Og Jagu vant han årets morsomste på gullstutten. Beklager, jeg har møtt den. Se på der. Årets morsomste er... Murdrocks! Hvorfor må være så sjukt morsom da? Hvorfor vant du den prisen? Jeg prøver hovedsaken meg selv til å le og få gjøre det jeg synes selv er morsomt. Hei, mitt navn er Dennis Vareide. Hei, mitt navn er Dennis Vareide. Og da tenkte jeg at vi skulle unboxe de nye Yeezysene. Og så virker det som andre synes også det er morsomt. Altså. Men ikke bare morsom, helt sjukt populær blant jentene, eller? Litt kanskje, da. You know how I like it when you love and only... Er det å ha jenter springende og hylende etter seg? Det er gøy. Det kan bli slitsomt, men jeg er ganske glad for at jeg bor midt på bygda da. Det ikke er så mange mennesker som kan kjenne meg igjen, for da kan det komme i sånne løp og ikke... Har du tatt med noen av dem på date? Nei. Og så lurer jeg på, hva er cumsocks og gay crocs? Turd cocks, bird clocks, cumsocks and gay crocs, murdrocks. Det er kallenavn som jeg fikk av medelevene mine da jeg begynte på videregående. Og så tok jeg det, og alle de kalde navnene lagde det til en intro, la på en funky bit, og så slo den veldig an. Men du legger jo deg litt ut mot norske YouTuberer, og vår egen Vegard Harm. Veldig gøy. Glem gamlehjemmet, it's just us. Glem gamlingen av dere, de... Hva faen må kjøre med de, ja? De lukter vondt, hva faen? Tenker du litt sånn, æ, hjelp, når du gjør sånne ting? Det er gøy egentlig å møte folk som jeg lager videoer om. Og det er også veldig gøy hvor det er folk jeg nesten har laget en video på, og møter de, så sitter jeg bare og tenker på, jeg holdt nesten på å lage en ganske grov video om deg. Det hadde vært kleint hvis jeg hadde laget den. Men de fleste tilfeller så er det ganske koselig, og de som
jeg mobber. Skjønner at det er en vits da. Tusen takk for at du så på denne videoen. Å, det er jo jævlig vondt. Stakkars Dennis, som må gå med den der hele tiden. Det var Markus, det, aka Murdrox. Hva synes du om dissing av deg da, Vegard? Wow. What I used to say is that the truth hurts. The truth hurts. Ja, det gjør det. Nei, men det som er greit er at når jeg så den videoen første gang, så tenkte jeg er så enig, men jeg er fortsatt sur. Du er fortsatt sur. Ja, men jeg blir fornærmet sånn for det. Sånn skal det være, Vegard. Sånn skal enig, det være. Enig, men sur, det er sånn man skal reagere. Absolutt. Men du er jo ikke veldig glad i konkurranse i ditt eget fagfelt, så hva tenker du, Vegard? Ung, morsom, sosiale mediestjerne som blir hyllet på gullstuten. Stikker det litt inn i sjela di? Vet du hva? Egentlig ikke. Nei, kan noen bringe inn en løgndetektortest, så vi får si... Nei, men det gjør det faktisk ikke. I don't care. For jeg er for det første ikke YouTuber, så jeg distanserer meg selv fra det. You're a comedian. I'm a comic. Yeah, you're a comic, det er helt sikt. Jeg er Joan Rivers and Kathy Griffin. Du er Kathy Griffin, rett og slett. Yeah. Men har du noen andre YouTuber av tipsene, Vegard, bortsett fra Murdrox? Altså, jeg ser veldig mye på vlogs til Bianca Ingrosso, og jeg ser på Amalie Olsen, Hanna Martine, og alle de crazy girlsa der. Men kanskje jeg burde finne noe mer sånn de humorfolka? Noe litt mer sånn kredibelt humorfolk. Men jeg, ja. Du bryr deg ikke så mye om sånt. I don't. Du gjør ikke det. I'm sorry, but I don't. Det er fint. Jeg tror konklusjonen er at vi bare er sånn, heia Murdrox, fortsett å lage gøy alle ting, og så får vi stå i det om du disser også. Absolutt. Men Morten, jeg er, som mange vet, veldig opptatt av reality-serien Valgrens Vær, det skal jeg bare si. Så, og det er jo ikke alle mange som vet hva det egentlig er. Nei. Så det tenkte jeg faktisk at vise er hva det er. Så jeg lagde et lite snutt om det. Se på det her. Valgrens Värld handler om familien Valgren / Ingrosso. Superstar mother Pernilla Valgren er svensk artist og skuespiller som har deltatt i Melodifestivalen hele 5 ganger. Eier sin egen klesbutikk og har egen kleskolleksjon, har sitt eget show. She's a legend. Valgrens Värld, den populære reality-serien. Men det som virkelig fikk meg til å fall in love med familien er barna til Pernilla, som hun fikk med baby daddy Emilio Ingrosso, Oliver, Bianca og Benjamin. Alle har raced to fame de siste årene. Oliver Ingrosso er en kjent DJ. Bianca Ingrosso er en av Sveriges største bloggere, og hun har over 700 000 følgere på Insta. Jealous! Er dommer i Talang, og er en av Sveriges største podcastere, sammen med bloggervenninne Alice. Velkomna til Alice og Bianca. Har du sagt A, får du säga B. Og Benjamin Ingrosso er artist, og han vant nettopp Melodifestivalen for fan. Åh, Gud, det er helt nydelig. Og de har en søt liten lillebror som heter Theo. Nydelig. Jeg har plukket mine 3 topp høydepunkter fra serien, og her er det. Nummer 1, Bianca som tar The Talk med Theo og kompisen. Og da er det jo så her at mannen, det vil si ni, har spermier i er en lille pillesnopp. Spermier er altså små, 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 små liv. Og disse liv förs över till kvinnans underliv. Hon lärde oss när man föddes. Det vill du inte veta. Ikke sant? Det är intressant. Det är bra tak, Bianca. You're doing good. Och nästa är ett litet hissiklipp med Pernilla och Bianca som är på väg till visning för att finna lägenhet till Bianca. Hoppas den här lägenheten blir bra så att du kan flytta hemifrån. Jesus. Väx upp för i helvete, kärring. Låt mig bara få ur det här. Italiano, nu. Och sen så är jag jättetrevlig som jag alltid är. Sen. Ja, ja. Hissig och gøy. Och nummer 3 är lite krangling om lunchte på bobilferie i Italia. Helt nydelig att se på det. Fy fan, var du tvungen att ta upp oss här? Ja, verkligen. Helvete, vi hade kunnat käka den där byn. Vi kollade ju inte riktigt upp på kartan att det är liksom den backen. Varför kan man inte bara, jag vet inte vart jag ska nu. En jättetung stor jävla bil och han ska upp oss högst upp i bergen. Hur fan visste jag att det var högt upp? Ta det lugnt allihopa nu. Det är du som har bensin. Nej, det är här. Lugn. Ja. Du som ville ta en jävla bil, sån här stor bil. Men snälla Ben, men nu får du bara vara tyst. Jesus Christ. Jag älskar att de är hissiga och de älskar varandra högre än himlen när jag säger det till dem. Love them. Valgrens Värld. It's amazing. Ah, det där var lite. Oj, det rista i hela kroppen. Vad fan var det? Ja, men det är dritgøy. Det är det jag säger att alla. Men nu har du bitten, blir jag bitt av Valgren. Ja, det är det jag säger, för de är crazy, amazing and talented. Men det är ju sån, man drar ju automatiskt linje till Kardashians. Sammanlign ja. Kardashians och det här för mig, tack. Ja, men det är ju för det som jag syns är fascinerande, som jag också säger, är att alla sammen har sin grej, ikke sant? Everyone's har følgere, sin egen nisse. Har sin egen grej och liksom att det är någon som gör ut neglelack. Morra till Pernilla Valgren för exempel är sån skicklig sån legend skuespelare i Sverige, Kristina Skolin, ikke sant? Så det är liksom alla the family trees going down och
Fettnaren deres Sebastian Ingrosso fra Axel Ingrosso. Så det jo faen meg a family full of fucking stars, and I love it. Men a family full of fucking stars, hvem favoritten din? Akkurat nå, jeg tror det Bianca, for hun on a roll. Ja, hun on a roll. Og så det selvfølgelig Benjamin skal være med i Melodifestivalen nå, med som du skal heie på, det ikke lov. Dance you off. Med jakken ned sånn. Ah, så det eneste jeg sier til den familien som de Kardashian sier, som visst nok veldig trendy. Han sier at jeg skal gjøre det hele tiden, men det får jeg ikke til. Gjør det da. Ikke gjør det. Greit, jeg skal ikke gjøre det. Men helt til slutt, jeg fikk lyst til å springe ut herfra nå og se på det. Hvor kan jeg få se på Valgrens Sverd? Det kan du se på dplay.se. Dplay.se da, for ja, vanlige folk. Ja, ja. Altså S og E, sikkert. Ja. Ja. Konklusjon, takk for at du ga oss en ny reality-serie. Bare hyggelig. Love Valgrens. Paradise Hotel-legenden Soph prøver seg som Norges Cardi B med ny musikkvideo. Pelsjakka, se på der. En typ en rapper, sjekk henne snappet til. Jeg ligger høyt på lista, sa ingenting. Freak, snappa når du vil. Får jeg snappa når du vil. Altid trengte sugar daddy, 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 daddy. Men etter alt jeg styr, jeg skiftet mening. Jeg skiftet mening. Bakgrunnen med person og ingenting kan komme i veien når jeg legger tingen hardt. Hatterne stender masse negative meldinger, but I don't really give a fuck. Kalkulerer min risiko. Som min ambition, fixa pengar på egen hand, fixa pengar på egen hand. Ramla in i klubben i hem pants, jacka på. Du finner mig i klubben i hem pris, lappen på. Ramla in i klubben i hem pants, jacka på. Bli mig till mitt paradis som kaver. Och jag har det, jag har det, jag har det. Yeah. Name drop, what's up? Får livet mitt att gå nonstop. Bitches där är feminista, men unna mig aldrig plassen på lista. Därför följer mig på Insta. Likar inte bilder med tjejen bort och hilsa. Där kallar man isdronning som är utan moral. Utan moral. Kun för det är värre, kyssa mig bak. Kyssa mig bak. Håll, hålla på regla. Alltid på kanten. Vinnare, vinnare, fanns diamant. Tjejen lite vill, vet du får det till, okej. Okay. Lamborghini in LA. Okej, okay. Okej. Okay. Lamborghini in LA. Ramla in i klubben i en pants. Jacka på. Du fin med i klubben i en pris. Lappen på. My God, I thought it was cool. Ja, altså Gud av meg, jeg hører aldri hva rappere sier, jeg kødde ikke, det et problem. Det gjør så jeg sånn, rakk deg opp i bakken. Pelsjakka på. Penger selv, med pelsjakka på, med vinglasset med. Men jeg lå jo i som vanlig scroll i går kveld, så det her, gikk inn på YouTube og tenkte sånn, halla, altså, det her er ganske kult. Fikk velge aborten i går og bare sånn, jeg synes dette er ganske fett, ja. Så jeg bare, ja Morten, det er gøy. Jeg synes det var helt nydelig. Fordi mange Paradise deltagere prøver seg som popstjerne, så går man inn, så er det noen billig musikkvideo og litt sånn rall, så klikker man inn på det her og bare, her snakker vi. Ja, men jeg håper virkelig at hun får a lot of love for this, at du ikke bare blir sånn bom, bom, bom ned bare fordi du Paradise deltager. For det, det tror jeg ikke. Nei, det håper ikke jeg, for at jeg føler som dette er hennes greie på en måte. Ikke se for Kaksel og Kuksel og alle de andre, som bare er liksom sånn skam, eller skam. Rappatappata, et eller annet. Ja, veldig mye sånn greie som de spiller på rusttreff, liksom. Men jeg vil liksom at Soph skal bli liksom sånn cred-rapper. Og Soph har jo, ikke sant, og han har jo i Paradise Hotel hatt ganske mye attitude, vært ganske bitchy, og vi har festet med, har vært på fest og narspill med, ganske kul rå dame. Hun trekker ikke ofte på smilebåndet. Nei, hun gjør ikke det. Det kan man klare seg som rapper. Det er derfor, ja, ja. Er du gal? Alle som ikke trekker på smilebåndet, de kan være rappere. Man må være sur for å være rapper. Kombinasjon sur, babe, tidligere Paradise Hotel-deltager og kul. Gratulerer med ny karriere, Soph. Konklusjon.
gleder oss til at du, eller vi håper at du klarer det, for Norge trenger flere kvinnelige rappere. Mm. Det gjør det, for mange menn. Pelsjakka på. Pelsjakka på. Skal du kjøpe meg pelsjakke? Ja, jo. Ja. Det var det vi rakk for i dag. Takk for at du hedret oss med ditt vakre åsyn. Flott sveis og fin generelt. Du vi snakkes da. Okur. Om ganske lang tid, fordi vi har pause i 3 uker nå. Men du kan se på andre ting. Har vi det? Mm. Okur. Ha det jo.